Jøss, jeg skjønner jo sånn at du lever ikke opp til din egen beskrivelse, for å si det sånn. Du er jo medlem av Kristelig Folkeparti i Tromsø kommunestyre. Og det blir vel en del møter, og det kan ikke være mye moro der. Nei, det er vel de som mener at det er hverken morsomt å være i Kristelig Folkeparti eller gå på møter. Men det er noe sånn. Og der sitter vi et lite eksentrisk gjeng, og ikke bare Kristelig Folkeparti-folk, men der sitter et lite håndfull folk. Håndplukka. Håndplukka i bystyret i Tromsø. Og vi jobber etter alle kunstens regler for å forsøke å få bukt med denne bevilgningspolitikken, som vi synes går over alle grenser når det gjelder skjenkeløyve. Og nå er dette selvsagt ikke rette plassen å si dette på. Men jeg kan jo si det at dette antallet av oss få da som går mot disse skjenkebevilgningene, de er jo da for en del her da for så vidt så få at flertallet er jo sikkert. Men her har jeg to eksempel på dette her med disse debattene i bystyret. Da er det en av de mest fargerike bystyremedlemmene i Tromsø, fra distriktet. Han er rektor, til og med. Inne, skal jeg ikke si hvor, men her inne i distriktet. Inne i fjorden. Inne i fjorden, ja. Og der er han rektor på den skolen, og i en budsjettdebatt så klagde han seg så forferdelig fra talerstol på at han hadde vansker med å få kommunen til å gjøre noe for seg der inne på denne skolen. Og det som var problemet hans var å få gjerdestaur fra kommunen til å gjøre inn skolegården slik at ikke geiten og sauene der inne skulle komme inn på gardsplassen. Og han hadde ringt en hel dag, og det var helt umulig å få kommunen med på dette. Så sluttet han det innlegget der da. Så tenkte jeg, dette må jeg ta replikk på. Og jeg kunne ikke dy meg, for jeg synes dette her var et sterkt innlegg. Og så sa jeg da, her er den jeg synes er ganske god, men det er ikke sikkert dere synes det. Og så sier jeg det at med den liberale bevilgningspolitikken som er i Tromsø bystyre, så ville det vært langt lettere om du hadde søkt om å få skjenkebevilgning til denne skolen. Men så var den andre, og det er den siste. Og der, ja. Den er på resepten også. Og den er faktisk på resepten også. Og den er... Og da er vi i en alkoholdebatt, og vi er nå i Tromsø bystyre. Og før dette møtet så har det vært stor diskusjon i avisene om spørsmålet om det nå skulle bli flere restauranter, og mange synes jo det var bra, som skulle få skjenkebevilgning. Men på det tidspunkt så gikk det så løst med skjenkebevilgninger at selv restaurantbransjen synes at dette gikk over alle grenser, for de lurte på om konkurransen ble så stor at det ville bli problemer med det da, og konkurser og så videre. Jeg har jo ikke noe tro på det, men det er noe så. Og min vanne tro, så gikk jeg på talerstolen, og budskapet om mitt evangelium, det var helt greit at dette her hadde skadevirkninger på helse og kropp, og sjel hadde nær sagt, og alt ihop. Og så tok jeg opp at til og med restaurantbransjen her var engstelig for at konkurransen ville bli så sterke og at det ville bli problemer. Og jeg antyder muligheten av at til slutt så kom det til å bli rent billig salg på øl for å få kunder nok i denne byen. Og da er det en kar, og dere kjenner han godt, den en av de mest veltalende i bystyret, som på klingende tromsødialekt utbrytte «Hvor hen?» ropte han.